Ved sommerboplassen i Vestgeistene har familien Gaup sitt reingjære nær ved leiren på den andre siden av elva Naukajoppa. Dette reingjæret er nytt og satt opp med stolper og netting. Like i nærheten ser en merker i vegetasjonen etter tidligere gjæreplasser. Reingjærene må flyttes etter en tid da reinen ikke gjerne lar seg drive inn i samme gjære flere ganger. Det er sist i august. I over ett døgn har karfolkene og hundene vært ute for å samle jorden for første gang etter sommeren. I de tidlige morgentimene er dyrene nå kommet like til gjæret. Og nå spørs det om de vil gå inn i gjæret, eller om de snur helt om, slik at hele samlingen må begynne på nytt. Her gikk alt greit, og på et øyeblikk er hele flokken vel inne, og gjæreporten kan stenges. Mens dyra etter hvert roer seg ned, kan karene endelig få seg en hvil etter mange timers marsj under samlingen. Det smaker med en røyk, mens hun stadig holder et øye med flokken, og samtidig får et første overblikk over hvordan dyra har klart seg gjennom sommeren. Flokken roer seg. Kaffekjelen kommer på bålet og nista blir tatt fram, slik at den kan få seg et solid måltid før en lang dags arbeid i rengjæret begynner. Før høstflyttingen tar til, bør alle kalvene være merket. Og her i gjæret gjelder det å få dem merket med den rette eiers øremerke. Kalven følger alltid mora, og det gjelder å identifisere simlene etter øremerke, og så kaste kalven fast og få den merket.
Hver reineier har sitt eget reinmerke som han eller hun har fått alt som barn, sammen med sine første dyr. Merkene består av snitt og snittkombinasjoner som skjæres inn i øret med kniv. Ved sammensetning av et visst utvalg snitt dannes familiemerker. Mange bruker også hårmerker og risser initialene sine inn i sidepelsen på kalven, slik at den blir lettere å gjenkjenne. Hele dagen gjennom fortsetter en å kaste fast kalver og merke dem. Etter hvert som kalvene blir merket, holder en regnskap med antallet. Det er mange måter å holde tellingen på. Samuel Anders skjærer inn hakk på en trepinne han bærer med seg i koftebarmen. Ved samlingen har han også fått med noen okserein i gjæret. Kirsten Berit Gaup og Samuel Anders Bær kaster fast en okserein som skal kastreres. En kastrert rein blir roligere og lettere å temme til arbeidsrein. Okserein veltes over på siden og blir bundet fast med lassoen ved at hodet blir trukket bakover langs siden og gjort fast sammen med bakbeinet på dyret. I dag foregår vanligvis kastrering av rein ved hjelp av en spesiell tang, men Samuel Anders skal her foreta kastrering ved biting, en gammel metode som også finnes hos andre reinnomader. Det er nødvendig at et par personer hjelper til å holde dyret nede mens den smertefulle operasjonen pågår. Når selve kastreringen er gjennomført, blir dyret massert over ryggen for å motvirke krampe.
Lassoen løses forsiktig, og reinen er igjen på bena. Tidligere var det også vanlig å melke rein i sommertiden, og flere steder har det eksistert melkingsgjerde der dyrene ble samlet for dette formål. Reinmelka har uvanlig høy fettprosent, og mye melk ble før ystet til ost i små treformer. En del melk ble også brukt fersk, men en kunne også fylle melk i vrengte reinmager og henge disse bort til tørking og bruk utover vinteren. I dag er det sjelden å se at noen melker rein, men det kan forekomme når en vil ha litt melk i kaffen. Det er vanligvis mennene som kaster fast simlene, mens kvinnene melker. Kjølet en melker i er en nahbi, et øseliknende kar skåret ut av en stor treknute. Nahbi holdes i venstre hånd, mens en melker med høyre. Det er ikke mye melken får av hver simle. Og dyr som ikke er vant til å bli melket, er heller ikke særlig villig til å gi melk. Men melk til kaffen blir det rikelig denne gangen. Under den første samlingen om høsten passer en også på å slakte et dyr, slik at en får fersk kjøttmat til husholdningen. Lars Nilsen Gaup speider her i flokken etter et passende dyr, og han kaster fast en treårs simle som ikke har kalv. Simla er trukket bort fra flokken og helt ut til kanten av gjerdet. Her blir dyret avlivet med hjertestikk, den gamle avlivningsmetoden hos samene. På denne måten samles det meste av blodet i brysthulen på dyret. En ser på øyet at dyret er dødt. Skrotten er slept ut av gjerdet og legges ned på et underlag av seljeris. Lars tar til med å flå dyret. Etter å ha åpnet skinnet i buken tar han fatt på bena.
Først skjærer han rundt forbeinet og trekker løs skinnet, så kuttes beinet av. På samme måte tas bakbeina og til sist det andre forbeinet. Hornene blir hugget av. Hodeskinnet skjæres opp ved et snitt fra øye til mulen. Så flås selve skrotten. Lars tar først skinnet av den ene siden med halsen og hodet. Ved øret passer han på at øremerket følger med skinnet. Panne- og nakkeskinnet flås av, og deretter løsnes ryggskinnet. Skrotten veltes så over, slik at den andre siden kan flås. Lars begynner bakfra og arbeider forover. Løsner til sist av ved hodet og trekker hele skinnet av. Buken sprettes opp bakfra og på begge sider, slik at bukstykket kan åpnes som et lokk. Magesekk og tarmer tas ut.
De ulike magesekkene blir gjerne tømt og rengjort og benyttet til oppbevaring av for eksempel blod og talg. Her tømmer Lars kjesemagen, doggy og selve vomma, chowji. Til slutt åpner og tømmer han bladmagen, kjeksa. Magesekken blir så båret til elva for å bli skylt. Kirstenberg Gaup tar seg i mellomtiden av skinnene som blir lagt flatt ut på bakken med kjøttsiden opp. Kirstenberg legger steiner langs kantene for å holde det på plass. Skinnene skjæres opp ved den ene beinåpningen bak så det blir liggende helt flatt. Og øreskinnet trekkes opp. Lars grovdeler når slakter og løsner først på bøgene. Så blir bringen og bukstykket skåret ut. Mellomgulvet beholdes intakt for at blodet skal holde seg i brysthulen. Brysthulen tømmes for lunger og hjerte. Halsen og hodet blir så hugget av. Blodet av dyret har hele tiden ligget i brysthulen. Den vrengte magesekken blir nå tredd over forparten på slaktet, og blodet tømmes fra brysthulen opp i magesekken. Leveren tas ut. Slaktet grovdeles bak, og nyrene tas ut. Lars snur nå skrotten med ryggsiden opp, slik at det renner ut av den på risen.
De övriga innvollene blir också renset upp. Tarmene blir revet lös och innehållet glattes till skiden. Tarmene blir senare nyttig till pölseskinn. Till slut skäres tycktarmen lös. Nu är det första arbetet med slaktet gjort och Lars ska bära det hela jämt till leiren till vidare preparering. Lars lägger renskinnet på backen och packar hela slaktet in i detta. Han fäster böra samman vid att trä ett av benen från ren genom hull i skinnet. Lars brukar lasson till bäretau och tar hela böra på ryggen. Med resten av renfötterna över armen kan han nå rusla hem till det första måltidet med färskt kött efter sommaren. Men i gärde fortsätter arbetet med märkning av renkalvene in till flocken långt mot kväll kan slippas lös igen.